Yes, da det klart til båttur. Vi på jakt etter stortorsken. Vi har ganske mange med i båten i dag. Vi vel totalt 6, så det skal bli bra. Bli med ut, så ser vi om det blir noen stortorsk. Mathias har inntatt posisjonen fremst i båten her. Vi kjøper med en svensk pelk. Vi dundrer den ned. 20 meter er det her. Her er det glassmoneter, sier Mathias. Det var masse terna og greier i sted. Så det ser ut som småfisk-stims i nærheten. Så satser på at det blir. Satser på det blir nå. Her er en sloring, Mathias. Skal du dreg? Ok, Mathias skal hjelpe å dreg. Ok, vi må dreie i lag, så han er stor. Jeg skal ikke få dreie! Ok, prøv. Så, og så dreie. Send deg etter, tar deg opp, og så dreie du deg ned. Prøv, dreie. Men du gjør deg ikke få dreie! Er han så stor? Ja, men... Jeg tror vi gjør litt i lag. Og så dreie. Det er den veien. Det var noe liten. Ja, det var litt tungt. Jeg hørte det. Og så dreik! Bra! Nå dreik! Nå dreik, Mathias! Her kommer torsken, Mathias i torsk! Artig! En lille bøk! Se! Altså, hva som er ute i bæs? Jeg må bare fisk! Se på! Jeg liker, ja! Skal jeg løfte den opp? Skal jeg løfte den opp? Jeg vil se! Se, lille bøk! Se på bare! Se på bare! Woohoo! Bra, high five! Stor torskfisker han! Hallo! Er du klar? Ja! Nei, vi gidder ikke, det er små! Skal du komme og stå her oppe borte? Du skal dreie opp! Stå oppå der! Sånn! Du må kanskje ha han... Det er sånn du kan ha han! Ja! Kan du hjelpe meg litt? Ja! Ja, du klarer det, du klarer det. Bare dreig, bare dreig. Skikkelig flott. Gjør du den? Da skjer det. Ja, det er bra, Mathias. Kjempebra. Jeg tror vi bare skal ta en koke. Skal det gå bra. Sånn. Fisk på gang. Ja, pappa. Ja. Jeg legger det. Det ligger noe her til de som ville ha. Ja. Måtte ville ha. Ikke det minste det her. Nei, vi får se da. Nå rekker jeg. Sikkert. Ja, kanskje det. Oi, det er der jeg treffer, tror jeg har fisket. Har du noen sluring på den, snille her? Det kommer han. Det er fint torsk. Er det bra? Ja, det der er jo... Det er mat. Det er samme sizen stort sett på de her. Mangler den her store ryggen. Ja, men den der ryker hvis du røfter han, tror jeg. Hva? Ryker ikke han der. Jo, han tåler ikke det der, tror jeg. Ohohohohohoho! Det er sjansespill. Skal du ha kleppen? Ja. Ja. Altså, nå må jeg multiteste 1000 her. Kleppen her, den gjør ikke bra, altså. Jeg synes det. Det må ha hvis du skal kveite, da. Ja, det synes jeg. Nei, jeg synes det er grei, ja. Se der. Vi ser hva som kommer. Arel må ikke gå på trynet.
Kommer det nå, Mathias? Oi, ja, det ser varmt ut av oss. Jeg lurer på meg her. Plutselig så finner han ut av det han skal svære og ikke. Kanskje det er kveit? Nei, jeg tror jeg rett på. Den sier. Nei, det er hyse. Ja, han tror det var seier, ja. Det er hyse, men det er en jævla fin hyse. Veldig nært å være seier. Stor hyse. Ganske stor. Hyse. Og der er jeg også. Ja. Nei, den er ikke så stor den her. Eller? Får den av? En, borte! Ok, Mathias, jeg har fisk her hvis du vil komme oss. Ok, kom igjen. Jeg hjelper på. Ja, det er klart du trenger hjelp. Den er jo kjempestung. Men trenger hjelp? Ja. Ja, den er kjempestung, skjønner du. Sånn, ja. Bra. Skal begge hjelpe? Skal vi ta ekstra hjelp? Ja. Skal begge hjelpe hverandre? Jeg må litt. Nå skal vi bytte. Nei, ok. Sånn. Det er... Skal du dreie den opp? Det er til huset. Til huset? Ja. Til huset til? Ja. Ser du den? Ja. Men det var litt mindre enn lyset til Lillebø. Litt mindre enn lyset til Lillebø. Ja, men det er en fin huset der også. Ja, det er ganske lik den til Lillebø. Kanskje litt mindre. Ja. Og så vi kan løfte den sånn. Kosta litt. Woo! Den er jo større. Den er jo større. Kom, vil du komme og se den? Kom ned! Det er til huset. Se huset. Kom ned! Kom ned til huset. Nei! Ha det sånn. Den hyser, da. Kom igjen! Løft opp. Jeg har ett øye, så var det den jeg hadde holdt. Ja. Skal vi løfte den opp? Ja. Se den hyser! Den er fin. Hvordan da var det? Veien! Vet du hva man bruker å lage hyser? Da bruker man å lage fiskekake i hyser. Det er fiskekake. Jeg har to øyer! Ikke den her. Da har vi mest mest han du, Ørjan. Da banker jeg deg. Jeg tror det her er han gammel Erik. Det her er han gammel Erik. Eller Edon. Eller Edon. Gammel til fisk. Eller er det gårdhyset? Eller er det? Gårdfisk. Reppa var derfor han tok sånn i. Reppa en liten torsk. Ja, men den er fin. Den er veldig bra. Det er da han gammel Erik. Ja, det er klart jeg trenger hjelp. Du må være klar, du. Ok, jeg er klar. Er du klar? Du er klar, ja. Ja, bra. Skal vi ta ekstra hjelping? Ja. Skal jeg holde i lamme på de, han? Ja, eller skal jeg holde på de, han? Det er best at jeg holder på. Å, takken. Mathias. Oi, har du fått kveite på meg? Jeg tror faktisk det. Mathias, jeg tror kanskje... Nei, faen, altså. Mathias, slapp. Nei, den er der. Nei, vet du hva det var? Nei. Det var en kveite oppå fisken. Ja, det var det det var. Det var akkurat det det var. Det var fels ikke, altså! Men nå må vi gi dette. Husk plassen her. Jeg gjorde jo det. Du fikk en kveite over fisken. Det var en kveite oppå, og den fisken er ikke så liten heller. Og så satt den seg ikke fast. Nei. Så nå ser du at det... Filmer du, Marius? Ja, filmer. For nå kommer du til å se at du har på en kveite. Nå skal vi se på her. Fisken er oppspist. Eller oppskrapet. Nå skal vi se. Det var en kveite som flyttet av fisken vår, Mathias. Ja vel. Nå kommer dere til å se en død fisk. Skal vi se på torsken vår? Nei, den var ikke utskrapet. Den var ikke så veldig. Men den der hadde ikke det utraset. Nei, det var i kveite. Ingen svil. Men hvor? Det var helt vilt. Men... Nå er det kveite! Ja, jeg vet. Nå er det kveite, og så mistet vi kveite! Den er ganske bra, Mathias. Er det kveite? Og den her også. Hæ? Den her er vi også. Ok, jeg må hjelpe deg med en gang. Mathias, en av gammel. Sånn. Og så en. Og pappa! Der! Og så skal jeg hjelpe deg, pappa! Ok. Jeg tror Hannes kommer først. Jeg tror Hannes er størst, så jeg tror kanskje vi skal se på den. Ok. Jeg kan hjelpe deg. Jeg må jo ha hjelp. Ok.
Jeg var litt liten. Ja. Er det klapsøys, eller er det... Jeg tror det, altså. Han er stor, da. Han er fordi taket så bra ut. Kan du ta en Leon? Det blir enda bedre ekstra hjelp. Det her er skikkelig bra med ekstra hjelp. Er det han gammel neste? Ja, nå skimta vi han. Er han gammel, eller? Nå skimta han. Hæ? Ja, fin torsk. Fire, fem. Det var kanskje ikke så stor. Se her, to. Har du sett på den? Nei, han er mer enn to. Har du sett på den? Ja. Fint torsk, 4 kilo. Yes, da begynner vi å bli ferdig med båtturen her. Med en brukbar fangst med torsk og hyse. Jeg hadde på en kveite på den ene torsken der. Men den ville nok aldri kommet opp. Så den er greit, det er fôr. Men ja, uansett, fint vær, god stemning, bra fangst. Jeg kan ikke ha det bedre. Ok, da har vi dagens sluttfangst. Det ble en del torsk og hyse. Fine fisker. Stor kveita var nappet på denne torsken. Det var litt artig, så da vet vi om en kveiteplass her, så vi kan teste ut snart. Så vil jeg bare si at nå nærmer vi oss 1000 abonnenter. Jeg kjenner lukten av 4 siffra i det fjerne, så vær snill, hjelp meg å nå det. Abonner på kanalen, så ses vi om ikke så lenge. Ha det bra.